Forrige gang på Total Drama Island ble lagene gitt 3 oppgaver hvor de fikk testet tilliten til hverandre. Fjellklatringsoppgaven la for dagen mer enn bare grumse mellom Heather og Gwen. Og Trent fikk smake baksiden av Lindsays ferdigheter med kulefisk. DJ overlot kaninen sin til Jeff, som forresten viste seg å være veldig dumt. Andre deltakere gikk rett i bakken. Og Duncan sjokkerte Courtney med å vise en mykere side. Ja, rørende stunder. Helt ålreit. Bli med på den mest dramatiske leirbålseansen til nå på Total Drama Island! Hei, mor og far, jeg har det bra. Dere to kan slappe av. Dere spurte hva jeg ville bli. Nå har jeg svaret og er på glid. Jeg vil jo bli kjendis. Lever livet i sus og dus. Bli med meg en tur, for jeg er fus. Jeg vinner og ingenting kan stanse meg på min ville vei. For jeg vil jo bli kjendis. Na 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 na. Total Drama Island. Ok, hvem har lagd smørbrød av underbuksa mi? Harold, du er bare så ekkel! Nei, vent da, det var ikke meg! Idioter! Noen ganger gjør han det bare for enkelt. Ja, ikke sant? Hør etter, små kakerlakker! Jeg vil at alle skal melde seg på Skammens brygge klokka 9:00 presis. Det betyr nå, soldater, nå! Oppstilling og stå i givakt, og dette kaller dere oppstilling. Alle sammen, armene ned, øya fremover, huet opp. Ja, dette skal bli litt av en dag. Og hva var det du sa for noe? Ingenting. Og det skal du bare fortsette med til jeg sier at nå kan du si noe. Dagens oppgave vil ikke bli en enkel en. Faktisk, så venter jeg ikke at alle vil overleve. Det var vondt! Min ordre er å sørge for at alle ungene foran meg dropper ut av leiren min utenom én. Den siste som blir igjen, vinner privilegier. Hva skjedde med Chris? Regel nummer 1. Jeg skal tiltales som Master Chief. Er det oppfattet? Ja, Master Chief! Dere sover når jeg ber dere sove. Dere spiser bare når jeg ber dere spise. Er det forstått? Ja, Master Chief! Regel nummer 2. Når dere ikke orker mer, gå til enden av brygga og ring i bjella, som fører til regel nummer 3. Jeg vil helst se en taper før den første dagen er slutt. Og den dagen takker slutt før noen har tatt. Se og få arslinger. Hils dere nå! Nå! Ok, hvem det enn var som kom opp med den syke ideen om å la han lede utfordringen, må jeg bare si, jeg er faktisk litt imponert. Hør etter! Hvert lag må holde kanon sin over huet. Tar jeg dere i å ta henda fra kanon, så er dere ute av dansen. Og ingen får lunsj før den første er ute. Kanor opp! Dette var da ikke noe. Barnemat. Kom igjen nå, pyser! Det har bare gått 3 timer. Det blir visst ingen lunsj i dag. Dere er vel ikke sultne? Hvis ingen har lyst til å droppe ut da? Ikke prøv deg en gang, Owen. Det er på tide å fange en fisk. Au! Idioter! Er det noen problemer her nede? Nei. Fem og 20 oss gikk inn i jungelen den natta. Bare 5 kom tilbake.
Hvilken krig var det du var i, ja? Sa jeg at du kunne snakke? For det kan ikke jeg huske. Whatever. Han der har ikke vært i noen krig. Dere, jeg klarer ikke dette lenger. Jeg har ikke følelse i armene. Ser ut som vi har fått en taper. Ikke gjør det, Lindsay! Hør på meg. Du har ingenting å skamme deg over. Bortsett fra å være en liten drittunge som har svikta! Og for dere andre, ha dere til neste! Middagen er klar for noen! Søte Marie! Taco du! Ålreit, småpakk, åpne opp døra! Dere har 10 minutter på å spise før kveldstreninga, så hiv vi på! Kveldstrening. Nei! Nei. Unnskyld meg, Master Chief. Hvor er maten? Rett foran dere. Dette er jo søpla etter frokosten i morges. Helt riktig. Er man i krig, så tar man hva man får. Vel, jeg kan se at du har alt under kontroll. Jeg skal bort på Craft Services. Blir du med? Ja, så kan jeg få litt mat. Nei, dette her spiser ikke jeg. Ikke jeg heller. Så du liker ikke menyen her, altså? Jeg tenker jo å prøve å få meg en jobb en dag. Og ingen skal lese i mine papirer at jeg spiser søppel. Du, Harold, vi angrer veldig på den der dumme underboks-fiskegreia. Så her har du litt eplejuice. Å, takk. Fy, det var ikke juice. Å nei, da tok jeg visst feil. Vi må ha forvekslet det med stekefett. Dere er bare så barnslige. Jeg håper dere er stolte av dere selv. Ok, hør her. Jeg vet at du liker meg. Han vet du liker meg. Alle vet at du liker meg. Så her er et tips. Hvis du vil kysse meg, så kanskje du får lov. Også jeg som trodde du kanskje var snill. Hysj, jeg? Snill? Særlig. Hvorfor trodde hun det? Samme det. Jeg tok feil. Han er like dum og plagsom som han vil at dere skal tro. Så nyt søpla deres! Duncan, hva er det du gjør? Hvis en av oss gir opp, er vi ferdig for i dag. Vi er ferdig når jeg sier vi er ferdig. Så ned og ta 20 strake. Er det da noen andre som vil ha noe de vil ha sagt? Ja, kan jeg få gå på toalettet? Det var ikke akkurat det jeg tenkte. I den neste oppgaven skal dere skrive en 300-ords avhandling om hvor høyt dere elsker meg. Og skulle noen falle i søvn eller ikke gjennomføre oppgaven, blir han borteliminert vekk. Gosh. Jeg elsker Master Chief Hatchet, fordi han er veldig, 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 veldig. Dette er jo bare én setning med en haug med sider med veldig inni seg! Det er nøyaktig 300 ord, da. Du kan telle dem hvis du vil. Tørk opp seklet ditt! Dere to delfiser er ute. Dere andre går til sengs og melder dere på lekeplassen klokka 0500. Du har en flekk der, general. Hva? Har du lyst til å løpe 50 runder rundt leia med en gang? Nei takk. Han skal bare rett i seng. Ikke sant? Hva er det du prøver på? Vil du bli sparket ut? Hvorfor bryr du deg? Jeg gjør ikke det! Jeg vil vi skal klare oppgaven. Så slutt å være sånn en idiot! Og se til å bli voksen en gang, ok? Hun er så keen på meg. Uten tvil.
Dere skal alle løpe denne løypa til dere alle har klart det på under 1 minutt. Har jeg gjort meg selv forstått? Helt klart. Hvis du ikke skjerper deg, skal du bare så få angre. Løp, Svalbard, løp! General Crazy, vi har visst litt problemer her borte. For mye søle. Ring med bjella med deg på sjukkestua at din 10-løypa er over. Wow, stakkars fyr. Tilbake til løypa med dere. Nå, et kaldt steg, og jeg ser på dere som møkk under negla. Det gleder jeg meg til, sør. Falne kriger, jeg hilser deg. Du har akkurat pådratt deg 20 push-ups til. Tusen takk. Mwah! Du har ikke kanskje dratt den en smule langt nå? Kanskje det. Bare en liten natt alene i båthuset. Og så, er det så farlig, ja? Jeg skulle ha holdt den dumme kjeften min. Jeg går ned og ser til ham. Du liker den. Det gjør jeg ikke! Jo, det gjør du. Ikke bare at jeg ikke liker ham. Jeg kan ikke fordra ham. Han er frekk, han er rebelsk, han er bare irriterende. Jeg går ned og ser til ham. Hun liker den. Hallo? Duncan? Prinsessa! Skulle ønske du kunne slutte å kalle meg det. Så, kommer du for å få kysset ditt? Til og med griser må ha litt mat. Nei takk, jeg tar heller litt agn. Vel, det var alt sjef ville gi oss etter den patetiske innsatsen i hinderløypa. Hvorfor erter du sjef på den måten? Du vet at det bare blir trøbbel. Hvorfor er du så på tuppa hele tida? Jeg er ikke på tuppa! Du følger jo alltid reglene. Og du må jo alltid bryte dem! Bare de jeg vil bryte. Ok, så da følger jeg vel kanskje reglene. Det gjør meg vel til en stor, nervøs taper i dine øyne, hva? Kanskje. Åh! Si meg, hvorfor må man følge dem? Fordi at følger du dem ikke, blir du kastet rett ut i fiskebua! Men jeg er i fiskebua med deg, er jeg ikke? Skal vi bytte til deg med litt peanøttsmør og ost, eller? Er du dum, eller? Alt jeg har fått på 2 dager er denne gørra. Men sånt vil sjef aldri gi oss. Nei, og det er problemet med åssen du tenker. Trikset er å la være å be om det. Har du litt her, kanskje? Nei, men jeg vet faktisk hvor vi kan finne det. Men det innebærer å måtte bryte noen regler, da. Er du med, eller? Vi gjør det! Ja, ok da. Sakte, sakte, krabb. 25 av oss gikk inn i jungelen den natta. Bare 5 kom tilbake. Hvis vi blir tatt, dreper han oss. Jeg mener, seriøst. Jeg er ikke noe uten skjeggstubber. Amen, bror. Er du sikker på at du vil være med på det her? Ja, så gøy har jeg ikke hatt det her før. En liten presang på vegne av morderabborene. Nå kommer du deg. Joho! Jeg tror jeg har fått noen slags fotsopp etter den hinderløypa. Æsj, Owen, vi spiser her!
Altså, alle den dumme krigshistoriene. Han så skrudd, altså. Jenter, disse negla var ikke ment for noe kamptrening. Er du ikke enig? Ærlig talt, hadde jeg villet gå inn i hæren, hadde jeg gjort det. Dere... Æsj! Har du sett? Det der kaller jeg bortkastet peanøttsmør. Ok, nå tror jeg du har fått nok. Å nei, bare en til! Ja, den skulle jeg aldri ha spist. Så prinsessa har noen mørke sider, ja. Ok, dette var ikke bra. Akkurat som om da jeg gjorde noe gærent, var det bare så gøy at jeg ville gjøre mer. Vel, du kunne jo alltid sitte med det kysset. Det er jo gærent. Du er fortsatt ikke min type. Flott. Nyt et liv uten peanøttsmør, du. Takk. Nyt fengselet. Ja da. Yes! Kult! Jeg sa jo at hun ville ha meg. Hør etter, gjenværende idioter! Neste skritt i treninga deres begynner i morgen tidlig. Klokka 07:00. Og finner jeg den dusten som stjal nesteren min, så kaldkvar igjen! Det dere nå er med på, er en gammel form for tortur. Og nå samler blodet seg inni huene på dere. Det neste stadiet er kvalme, etterfulgt av svimmelhet og en følelse av varme. Når blodet begynner å fylle øya, kan dere oppleve å svime av. Tanken! Det går bra. Han klarte seg. Jeg rekker ikke opp! Ok, nok er nok. Jeg stikker. Ta deg vekk, din digre stut! Sorry. Stopp med den latteren! Jeg beklager, men jeg klarer ikke. Jeg forventet meg mer av deg, soldat. Master Chief, jeg har bare én ting jeg ville sagt. Og hva kan nå det være? Jeg synes at du bør ta deg en gladpille. Ja, det er akkurat det jeg snakker om, ass. Ok, Jeffy, nå er alt opp til deg. Skjønner du, Gwen? Åja, her kan jeg henge hele dagen. Rock på, søster! Jeg elsker å få blod i huet! Det føles så godt! Det blir blåmerker. Ja, Gwen! Gwen! Jeg må gratulere, soldat. Deg går jeg gjerne i krigen med. Det skal jeg huske på når jeg velger karriere. Ja, gjør det, soldat! Ja, gjør det! Jeg har bare 5 marshmallower på tallerkenen. Og de marshmallowene representerer deltakerne som skal fortsette med å delta her. Dere har alle lagt en lapp her i stemmeurnen. Hvis navnet ditt ikke blir ropt opp, skal du med en gang gå ned til skammens brygge, ta tapernes båt og reise hjem. Og du får ikke komme tilbake. Aldri! Duncan? Yes! DJ? Ja! Bridget? Jeff? Å ja! Deltakere, dette er den siste marshmallowen for i kveld. Harold. Yes! Hva? Dere stemte på Harold og ikke meg? Ja, ja. Det er alltid et sjokk. Det er helt umulig! Her skal det stemmes på nytt!
Ja, seriøst, ass. Jeg vet helt sikkert at det er 3 av oss som ikke har stemt henne ut. Jeg er helt uenig! Jeg er helt uenig! Nå så kjipt. Jeg var deres eneste håp. Jeg var en leder og læremester. Ikke ta på meg! Dere skal få høre fra advokaten min. Courtney, vent! Jeg laget denne til deg. Duncan! Ok, den er skikkelig stygg og ekkel, men jeg elsker den! Og jeg skal aldri glemme deg! Hvem har lagd smørbrød av underbuksa mi? Au! Idioter! Fy, det var ikke jus! Nei, da tok jeg visst feil. Dere syns dere er så morsomme. Skal se om dere liker å få tuklet med kjærlighetslivet deres.